Velkommen til Skraveklassen, podcasten for deg som har et bein på gata og et bein i akademia. Dette er første gang dere ser oss live. Vi har fått veldig mye leser requests. De ønsker å se mer av Sturla. Ikke bare høre han. Og det har du sagt ja til. Ja, det har blitt overbevist. Og du har ligget i hardtrening. Jeg har ligget i hardtrening. Som del av rusopplegget så er det også mye fokus på fysisk trening. Ja. Thai-boksing. Ja. Hvor lenge har du holdt på med det? Det er for de som ikke har lest Twitter-feeden min, som, hvor det ikke står noen ting heller, uansett, for det er slettet. Men så bor jeg nå på Blåkors på Slemdal, som var litt av grunnen til at vi ikke har vært på lufta på en stund. En del av et behandlingsopplegg der, som jeg har vært nå snart 4 måneder, og forberedt meg til egentlig siden sist vi holdt på her. Ja, for Chirag har jo prøvd å fylle dine sko. Ja, eller hatt stor suksess, vil jeg si. Ja, store sko å fylle, men han er jo han er veldig dyktig på å få gjestene til å føle seg velkomne. Det er han, og mye trygge. Annet også. Men nå er det mer tilbake til den gamle metoden. Den gamle metoden med forhåpentligvis noen forbedringer som kommer med selvutvikling. Hvilke er de viktigste forbedringene? Skal jeg svare seriøst? Det ser du sitter og... Ja, du kan bestemme selv, du. Nei, altså for meg er det jo det å få litt avstand fra medisinbruk og alt som hører med det. Liksom, for nå er du rett og slett rusfri. Det er et ord jeg er veldig lite glad i, så jeg kan komme tilbake til, men det er i hvert fall... Kan vi fortelle om hvorfor vi sitter hjemme hos meg, i stedet for i et studio? Ja, fordi vi er ruset meg på det vi holder på. Ja, ja det kan du fortelle om hvis du tror det er interessant, ja. Det er jo en sånn typisk ting som kommer med den type livsstil da. Ja. At man kanskje ikke har den samme, jeg kan ikke si respekten, men i hvert fall oppmerksomheten rundt normer og grenser for andre mennesker da. Og kanskje, jeg innbiller meg at kanskje jeg har hatt en relativt grei respekt for andre mennesker sånn relativt sett da, hvis du ser på alle som driver med forskjellige ting. Men når det kommer til liksom institusjoner eller arbeidsplasser og sånn, da begynner det å bli diffust i mitt moralske kompass da. Sånn, man skal ikke bruke heroin på do der man jobber, for eksempel. Det er et konsept jeg ikke... Det er litt, det virker litt fjern for meg. Ja, du har aldri sluttet deg helt til det. Jeg har en litt sånn remix av kardemomme-loven liksom, når jeg bruker enten illegale eller legale rusmidler, eller opiater og den slags ting da. Som så lenge jeg liksom ikke slår noen, eller stjeler penger av noen eller noe sånt, så går det mest greit. Og jeg vet ikke, det er vel kanskje noen sånn, eller slags, i den grad det finnes, en slags god form for skam som dukker opp når man får det tåka lette litt da. Som gjør at man kanskje ikke gjør sånne ting. Ja, for det er mye lettere å forholde seg til deg nå, som du er rusfri. Ja, det må jeg. Jeg er litt sånn... Jeg er litt sånn... Lider av litt sånn kognitiv fortsatt, som sikkert du kan hjelpe å kurere meg for, sånn kognitiv... Hva heter det? Dissonans. Dissonans, heter det på norsk. Leon Festinger. Ja. 58. Mhm. Som er sånn, ja, du har veldig fin genser i dag. Altså, du likte ikke genseren jeg hadde i går, altså. Hvis du sier du er veldig hyggelig å forholde deg til nå, så tenker jeg bare, ja, det betyr liksom at du hatet meg før. Nei, liksom, jeg sa bare at det er lettere å forholde seg til nå. Ja, jeg skjønner. Det var jo vanskelig, det er jo dritt å bli kastet av studio. Ja, og det skjønner jeg. Men jeg bare forteller litt om hvor jeg er i prosessen, for det å jobbe med mentalisering og kognitiv dissonans er jo en veldig stor del av det som er rusbehandling i Norge 2020, da. Vi er jo ikke tydelig... For du ser jo veldig bra ut nå. Ja, ikke sant? Igjen, da hører jeg bare sånn, du så veldig dårlig ut før da. Ja, men du gjorde jo faktisk det, du så litt herja ut. Men nå, det er jo derfor vi nå kan ha video nettopp for det du ser så bra ut. Ja, men ja, det... Det er jo et kompliment liksom. Ja, jeg hører at du sier det. Er det ikke deilig å vite at du er på riktig vei liksom? Absolutt, men det er også en skam forbundet med det at man var såpass på feil vei, såpass sent i livet da. Ja, men vi alle skammer oss over hvem vi var i går liksom. Absolutt, jeg bare forteller at det er ubehagelig. Ja, det er det. Det er faen meg ubehagelig. Og det skal mange av gjestene våre oppleve også, at det fortsatt skal være ubehagelig å være på besøk hos oss. Jeg bare gleder dere. Neida, men nei, det var bare for liksom pense inn på det som kanskje er litt temaer som kommer opp da. Ja,
det er jo veldig stor fokus på det der jeg bor nå også, sånn, snakke om hva man føler rundt ting man hører og, for dette er jo det norske moderne, så moderne man får det, rusbehandlingen vi har da, mentaliseringsbasert behandling. Hva er mentalisering? Det er et veldig godt spørsmål som mange går rundt og lurer på. Vi har fått mye lytterspørsmål. Mange som går rundt og lurer på, og mange i både pasienter og behandlere som koketterer, kanskje er feil ord, men går rundt og fabulerer om at det er umulig å svare på. At det er litt sånn, i hvert fall en eldre garde da, som kanskje har jobbet på Tyreli eller Veksthuset, liksom, med litt sånn rusbehandling 1.0 da. Så jeg kan komme tilbake til forskjellen på litt sånn 90-talls rusbehandling og moderne norsk rusbehandling. Jeg synes ikke norsk rusbehandling i dag er sånn veldig, burde ikke bli sett på som ultramoderne uansett altså, men er i hvert fall mer moderne enn fellesskapet som metode og alt det de drev med fra 80-tallet og frem til for 10 år siden. Men jeg hørte en sosionom som, en random sosionom egentlig, som svarte veldig godt på det spørsmålet, hva er mentalisering? Etter mange forsøk hvor mange satt sto i ring og, hva faen er mentalisering? Kom igjen, forklar det da, jeg vet, aner ikke hva det er. Og så var det en eller annen sånn unnselig sosionom fra Haugesund på 24 år og sånn, som, ja, mentalisering, det er jo å se seg selv utenfra, andre innenfra. Jeg synes det var ganske dekkende, ganske presist. Eller i hvert fall for meg så høres det ut som det er noe du mestrer nå? Nei, det vil jeg ikke si. Hvor er det jeg jobber med å mestre da? Ja. Så når du sier at det er ok, la meg kjøre gjennom en tankeprosess, en følelseprosess rundt vårt forhold og det du sier da, bare for å gi et eksempel på hva jeg ser på som mentalisering. Hvor god du har blitt på mentalisering. Ja, ok, la oss si det sånn. Og nå smører jeg på en måte over at du har litt sånn tullete tone, noe som er veldig viktig for meg, for jeg er liksom litt voksen og tåler den slags, ja, det er en god kamerat. Det er veldig viktig å tåle det. Ja, ikke sant? I hvert fall, men du skal tåle så innelig vel det, ikke sant? Måten jeg har oppført meg på. Så må man, den som er med på leken, må tåle steken. Det er jo liksom mentalisering da. Det kan jeg komme tilbake til også, men når jeg sa det, kommer jeg også på, mentalisering er jo litt sånn common sense da. For eksempel, den som er med på leken må tåle steken. Det er litt sånn folkevisdom liksom. Det er jo, henger litt sammen med mentalisering, er du ikke enig i det? Og mentalisering er jo ofte det folk flest ser på som sosial intelligens. Ja, ikke sant? Og det er jo ofte common sense. Ja, for noen til en viss grad. Altså, en typisk, nå ble det en liten digresjon da. Det har jeg ikke klart å slutte med, skjønner du. Men det er jo mange med antisosial personlighetsforstyrrelse, for eksempel, i rusbehandling, som jeg støter på da. Enten på Aker, på avrusningen, eller en av de mange institusjonene jeg har bodd på. Og den, for eksempel det jeg sa, eller det vi ble nå, den som er på leken, må tåle steken, en gammel, godt norsk folkevisdom, skal jeg si, moral da. Men det er opplagt for deg, og for meg når jeg er her med dere, liksom og sånn, men veldig mange jeg møter så er det veldig fjernt konsept. Jeg kunne godt problematisert det veldig om å være med på leken som må tåle steken, men ja, men altså, den oppførselen du på en måte du projiserer, den må du på en måte godta at andre gir deg til. Men man forstår ofte ikke den oppførselen man projiserer. Nei, det er det jeg mener, og det er jo typisk trekk for folk med antisosial. Er det alle personlighetsforstyrrelsene? Ja, alle personlighetsforstyrrelsene. Og det er jo, mennesker med personlighetsforstyrrelse er veldig overrepresentert i rusbehandling. Ja, og det er jo tankekors, fordi selv de som jobber i rusbehandling innrømmer at folk med personlighetsforstyrrelse er nærmest umulig å behandle også. Veldig ofte, eller veldig vanskelig da. Det spørs jo litt hvilken personlighetsforstyrrelse det er, men jo mer alvorlig den blir, jo så kommer det på de sosiale og antisosiale, så er det jo i hvert fall mange jeg har snakket med som mener at det er nærmest umulig. Og Ref Sopranos og alle de diskusjonene der, noen mener jo også at de kan bli verre av behandling da. Ja, eller man vokser ofte litt av seg. Ja, det var jo noen som sa ja, at sånne type, det beste måten, det er jo noen som driver med i Danmark, det er en klinikk som driver spesifikt med rehabilitering av de sosiale personlighetsforstyrrelser, og det er det nærmeste man kan komme med en slags filosofi der, er vel å liksom skjerme dem fra seg selv og andre inntil de på en måte har vokst ut av det. Fengsel kaller vi det, og det er mye fengsel, men i Danmark så har de fine ord på alt, vet du. Ja, mye brukt strategi. Men spørsmålet ditt var mentalisering. Fordi du skulle fortelle en anekdote om hvordan du hadde blitt veldig mye bedre på mentalisering. Jo, når du sier at jeg ser bedre ut enn jeg gjorde før, hyggelig å være sammen enn jeg gjorde før, ikke sant? Det er min flight-respons, eller fight-flight-respons. Bruker et sånt
fiffig uttrykk, er jo liksom å tenke, eller min an, hva er det motsatte mentaliseringen da, liksom min gamle mønstre da, før jeg ble kom inn igjen, må jeg si, for jeg har jo vært i stedet med mentalisering før, altså. Så ville det vært sånn, ja, men han likte meg ikke før, altså han liker meg egentlig ikke da, sånn liker meg tilfeldigvis nå. Altså, skjønner jeg skjønner ikke hvordan du får det til å bli en fornærmelse at du ser bedre ut nå enn du Nei, gjorde det før. Nei, det prøver å forklare nå. Ja. For det, den gamle, det er jo som svart-hvitt tankegang, eller sånn der, hva heter de forskjellige? Splitting. Kaller man på psykologspråket, svart-hvitt tankegang. Mm. Altså jeg tenker, nei, dette er vel det er veldig vanlig ved personlighetsforstyrrelse, splitting. Ja. Altså at du greier ikke å se grånyanser. Enten så er det godt, eller ja, så er det ondt. Ja, det er typisk. Men dette er kanskje litt mer sånn mikroskop, da, eller sånn forstørrelsesglass, er det noen som heter. I hvert fall på sånn folkelig, man skal lære bort til ruspasienter, så legger de på sånn folkelige, sånn lette symboler, sånn forstørrelsesglass og sjakkbrett og... Mm, ja. Det kan vi like. Ja, det liker vi. Det er lettere å forstå i hvert fall. Men forstørrelsesglasset er jo liksom å se nærme på, zoome veldig inn på det som på en måte er negativt da. Så når du da sier at du er bedre og hyggeligere nå, eller ser bedre ut nå, så zoomer jeg veldig inn på det. Der ligger det jo implicit at jeg var dårlig før. Ja. Og da har Anders kjent på noe dårlig overfor meg, da er det noe dårlig der, altså skjønner du hva jeg mener? Men mentaliseringens prosessen for meg kommer da inn med, ja, men han sitter nå her med meg, og han mener at liksom, jeg har tatt noen steg i en riktig retning. Ergo, mentaliseringsprosessen her vil være å se at den tidligere utgaven av deg selv hadde en del uendelige trekk. Ja. At du greier å se deg selv innenfra. Ja, men det er ikke noe vanskelig å se at jeg hadde uheldige trekk nå. Det er ikke det jeg mener. Jo, men hvis man ikke greier å mentalisere, så sliter man ofte med det da. Jo, men jeg har ikke problem med å se at jeg hadde uheldige trekk. Men jeg har problem med å se hvorfor du vil ha noe med meg å gjøre hvis jeg hadde uheldige trekk før. Nå. Og at det er en uttrykk for noe negativt fortsatt. Men når jeg mentaliserer, eller prøver å mentalisere, så er det en slags, sånn, slags logikk da, som spiller inn sånn, han sitter nå en gang her, og vi har det hyggelig, og han gir meg et kompliment. Altså, dette er ikke fuckt liksom. Det er det jeg tenker er min mentalisering oppi det da. Men å si at jeg hadde noen uheldige trekk i rus, det er jo ikke noe, det er ikke noe spesielt utfordrende. Men det er nok litt vanskelig å gjøre noe med det når man står i det. Det er nok. Men nå har du greid å gjøre noe med det. Ja, i hvert fall i en prosess, ja. Og det som er veldig tydelig for meg, det er jo at noen mennesker, altså det er ikke rus, er jo så mangt da. Jeg er jo skeptisk til disse sekkebetegnelsene, men man må på en måte til en viss grad benytte dem for å ha en samtale som flyter da. Så bare med et forbehold med at rusfri og rus og sånne begreper som jeg politisk sett synes er problematisk på mange nivåer, så bruker vi det nå for liksom, nå snakker vi om noe annet liksom, da vi kommer til et annet poeng, og der er det ikke noe vits å sitte og flisespikke om det. Men det er åpenbart for meg at noen får veldig negative konsekvenser mer enn andre av å ruse seg på visse, i hvert fall visse. Men heroin, det er ganske hardt. Det er sterke saker, liksom. Jo, men altså, jeg har møtt enormt mange mennesker opp igjennom som har slitt med bruk av ulike typer opiater, alt fra heroin, og der finnes jo mange andre typer opiater, som inkludert meg selv, og substitusjonsmedisin som Subutex og alt det der. Og det er ikke entydig hvor negativt folk blir påvirket av det. Og det er jo forskjellige ting. Altså alle får jo en mer desperat livsstil og sånn gjerne. Hvis ikke det er en klisjeen selvfølgelig om det, at du har uendelig med penger og altså, Robert Downey Jr. liksom, han kan sitte og ta så mange sprøyter han vil fordi han får aldri det der yoghurt-livsstilen uansett liksom, og han trenger ikke å da kommer aldri i konflikter fordi alle. Men er det så mange liksom vellykkede oppegående heroinmisbrukere i Norge? Det er ikke det jeg sier. Det er ikke det jeg sier. Det er en annen diskusjon. Det tror jeg for så vidt. Jeg mener for så vidt at det er et potensial. Jeg tror ikke det er så mange på grunn av systemet er sånn der, men jeg tror ikke det er ikke noe som helst i veien for at i en tenkt verden hvor det ikke er ulovlig, og det ikke koster penger, og det ikke er noe, altså ikke koster noe penger du ikke har råd til i hvert fall, og det ikke er noe. Men nå i Norge, heroin er ikke så jævla dyrt liksom. Jo, det er veldig dyrt. Er det ikke 200 kroner for en kvarting eller sånn? Jo, men hvor lenge var det? Nei, men du trenger 4 kvartinger i løpet av dagen. Ja, det blir mye penger da når du skal... Ja, men hvis du er en rik fyr, så... Ja, det er, men hvis du er en rik fyr, da er det penger... Jeg bare sier at pengeproblemet burde være mulig å løse for en del mennesker i Norge, da.
Ja, det er jo et mindretall som har den økonomien i det miljøet. Fordi heroin er jo et stoff som du gjerne ender opp med, i hvert fall i Norge, hvis du allerede er i en utsatt posisjon. Ja, det er smertelindring, ja, ikke sant? Stikkord er det miljøet. Det er bare men jeg mener i hvert fall, ja, i en tenkt virkelighet så er det ikke noe utenkelig at en heroinist kan være fullstendig fungerende. Det mener jeg. Men jeg er også... Jeg så jo på deg når du brukte heroin at du var jo veldig emosjonelt ustabil, liksom. Jo, og det var altså det jeg skulle legge til nå. Men for det første så handler det også om, det handler om livsstil for, i mitt vedkommende også. Det handler jo om en pressesituasjon der du går rundt og lyver hele tiden, ikke sant? Eller i hvert fall store deler av tiden, fordi du har... Så er det jo paradoks at ofte når du er rusa, så ser du og fremstår du veldig frisk. Det er når du er liksom helt nykter, det er da du ser syk ut, liksom. Ja, men det er jo det. Det er jo ikke noe paradoks. Altså. Det for meg er jo det... Ok. Ja, men det er folkevisdom liksom om rus. Liksom. Hvis du er abstinent, så er du sykere enn noen... Men det du skulle... Altså, de som er abstinente og trenger en dose av enten Subutex eller Dokontin, som jeg har gått på, eller heroin, da, det er selvfølgelig når de ikke får det de trenger, at de er aller verst. Både emosjonelt. Men det som jeg kanskje har utviklet et litt mer konservativ syn på siden, la oss si, jeg var veldig aktiv i rusdebatten om legalisering og sånt, som jeg fortsatt er for, altså. Det, ikke ta meg til inntekt for noe annet, men det du snakker om at man heroin helt uavhengig av økonomisk status og sosialt, liksom om du blir jaget av borti, alle disse tingene, disse ytre faktorene som gjør at heroin er veldig farlig da. Overdose, livsstil, ernæring, sykdommer, alt det der som vi vet, så mener jeg altså etter mye forskning, empiri, ja, at du blir emosjonelt, det går løs på emosjonene også. Det blir en sånn, det blir en slags merkelig blanding av avstumpa og oversensitiv, som kan komme til uttrykk på mange uheldige måter. Alle disse tingene du slenger på sentralnervsystemet gjør jo... Jo, men det er jo underkommunisert blant rusliberalister som meg selv, da. At det er liksom... Det blir nesten bare fokus på at ja, de selger kroppen sin, de løper fra politiet og de har bøter opp etter... Men det er noe med stoffet i seg selv. Ja. Jeg er jo veldig motstander av den der hijack-hjernen-skolen, da, som mange sogner til. Hvor liksom stoffene hijacker hjernen, så alle videoer vi får se på Blå Kors eller whatever da. Det er jo sånn der gjerne sånn illustrert sånn flipperspill med grafikk liksom, og hjernen ding, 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 ding. Og så kommer det sånn kidnapper inn med maskingevær liksom, og hijacker hjernen som et, så det er veldig ekstremt, men det er jo, det forstyrrer jo noe emosjonelt da, for det er jo altså det er jo et sterkt sentralstimulerende stoff som, men også masse som er sedativt, så det er jo, ja, som sagt, som jeg føler da, en blanding av avstumpende på visse områder og oversensitiverende, sånn at man blir veldig, for eksempel kritikk da, tåler man dårligere. Det kan du sikkert merke på meg, for eksempel. Ja, du var veldig var for kritikk. Ja, men jeg sånn, prøver å forklare meg, ikke for å unnskylde meg, men for, det er jo det vi søker å komme til bunns i ting her. Det er det som skiller oss fra andre podcaster. En total blottlegging og søkende til sannhet. Så handler det nok ikke så mye om en sånn, det man klassisk ser på som... Det kan jo hende at det er det samme egentlig hos alle som er vare på kritikk, men det handler mer om en sånn katastrofetankegang, at kritikk i min erfaring, det er liksom starten på en katastrofe da. Det ender liksom med... Hvis kritikk er liksom bare forsmaken på noe verre som kommer etterpå. Det, liksom det tolker jeg som starten, eller liksom et uttrykk for at noe rundt meg skal rase sammen. Da. Og som igjen, med mentalisering kan man jo i store deler av tilfellene tenke seg ut av det katastrofescenariet. Da. Men nå fremstår du mer robust, liksom. Ja, det med fare for å at det blir veldig klisjéfylt her, så det er jo litt sånn kjeppes man får etter hvert da, når man jobber mye med seg selv. Ikke at jeg jobber så sykt mye med meg selv, men det har jo vært i mange døgnbehandlinger og behandlingsinstitusjoner og behandlingsterapi, som sier, gjennombehandlet, ikke sant? Så blir man jo litt en kjeppes at klisjéene er til for en grunn, eller at klisjéene har noe for seg. Altså det, hva er klisjéen? At du nei, at for eksempel robust? Fysisk form da, når den kommer litt bedre i gang, så blir det jo litt mer psykisk robust, for eksempel. Ernæring, bedre kosthold, avstand fra en del situasjoner som dukker opp når du er ute i aktiv
bruk eller substitusjonsbruk. Jeg tenker også at den ustabiliteten som fulgte med heroinen gjorde deg veldig sårbar da. Ja. Det var jo understreket at jeg har brukt mye vanlig sånn legal substitusjonsmedisin. Ja, morfinen da, men det er jo ikke nødvendigvis så annerledes. Nei, men jo, ja, nei, ja, nei. Bedre for deg selvfølgelig å gå på, enklere å forholde seg til og sånn, men på en måte er det bedre å gå på sånn substitusjonsmedisin. På en annen måte så er det noe den type preparater som ikke er heroin, for å si sånn, ikke gir da. Så meningen, hvis man skal sammenligne de to hverdagene, altså enten på en LAR-preparat som Subuxone, Subutex, morfin, metadon, dolkontin, ja, noen av disse tingene er mer eller mindre samme, men, og heroin, så er det jo noe heroin gir som absolutt de andre stoffene ikke gir. Da. Det er jo på en måte, det blir en veldig flat hverdag på Subutex, for eksempel. Alt er litt sånn. Så det er mye lettere å bli deprimert, da, for eksempel. Mens på heroin så har du disse følelsesmessige litt større toppene, sånn at hverdagen brytes. Men er det ikke tilsvarende daler? Jo, det er tilsvarende dalene, men du får ikke den samme type sånn depresjon over en monoton hverdag når du bruker heroin jævnlig. Da blir du mer sånn angst. Men er det Subutexen i seg selv, eller er det at du ofte ikke fyller livet ditt med noe meningsfullt når du er på Subutex? Altså, det er jo litt individuelt også da. For meg så er det nok en kombinasjon, fordi det ene er jo at på Subutex blir følelseslivet veldig flatt, for det er, du får ikke de euforitoppene som heroin gir, som er på en måte små høydepunkter da, som alle trenger små høydepunkter, ikke sant? Sex eller sjokolade eller... Eller heroin. Men det andre er jo at jeg tror også Subutex har masse uheldige kjemikalier som jeg ikke kan sitte og greie ut om her, men som jeg sterkt føler at utenfor det jeg har skjønt og lest, så er det noen ting, kjemiske ting i Subutex, for eksempel, som heroin ikke har. Men det blir mer sånn klinisk medisinsk diskusjon. Jeg er ikke noe autoritet på det, men... Det andre du sa er jo at liksom hverdagen blir... Med heroin så har man liksom litt mer sånn et mål da, med ting. Selv om det høres helt lyst ut for dere som ikke... Det er jo liksom... Et mål i hverdagen? Ja, det er et lite mål i hverdagen liksom. Og det er noe liksom... Jeg tror det kan sammenlignes med et barn som har liksom lørdagsgodt og ukepenger. Og det blir sånn litt prosjekt da. Som ender med å få i seg heroin. Og det gir også en liten kjemisk opptur, og det er en liten sånn ritualisk greie rundt det å mekke og røyke, eller de som bruker sprøyter har sikkert den opplevelsen rundt det. Mens på Subutex er det liksom bare, det er som å ta en omega 3 eller en... Men nå går det ikke på noen ting? Nei. Ikke noen bens engang? Nei. Var det verre å gå av bens enn å gå av heroin? Det er sånn vanskelig, det er jo ikke noen liten mann inni kroppen som sier det ene eller andre, sånn, denne vonde følelsen er bens, eller, men altså... Men får du trappet ned eksakt samtidig på bens og morfin? Jeg brukte det veldig lang tid før jeg kom på Blåkors, helt siden forrige gang vi spilte inn på trappene, så jeg hadde jo veldig sånn robust plan da. Så da er det nok litt vanskelig å skille sånn skarpt hva som føles... Altså, en alkoholabstinens og en heroinabstinens opp mot hverandre kunne jeg veldig lett skilt fra hverandre hvis den var litt sånn akutt, da. Men liksom en benzoabstinens er gjerne den som ligger og dupper litt sånn i bakgrunnen, kanskje bare måneder, med litt sånn skjelvinger og dårlig søvn og litt sånn uforklarlige svettetokter og sånn. Så selvfølgelig er det dritubehagelig og kjipt, men det kan jo nesten tolkes som en forkjølelse eller dårlig inneklima. Eller, altså det. Ofte når man har benzoabstinens, så er det denne voldsomme angsten som kommer. Av en eller annen grunn så har jeg hatt veldig lite angst denne runden. Count my blessings. Fordi du har fått deg kjæreste? Ja, det kan hende. Eller jeg vil understreke at... Å få seg kjæreste tror jeg ikke nødvendigvis er noen løsning, men hvem det er da, har jo noe å si. Som vi begge vet, så kan jo en kjæreste også bringe med seg mye angst. Så det er ikke nødvendigvis svaret på noe som helst, og det var ikke noe jeg søkte etter liksom. Men nå må du fylle livet ditt med noe nytt, noe som rusen er borte. Det tror jeg er jo det, og det håpet jeg vi skulle komme litt inn på da. Og på litt mer generelt grunnlag, hva jeg tror, for dette tror jeg ikke bare gjelder meg, dette tror jeg liksom er en lærdom å ta med seg for veldig mange i feltet, både de som prøver å jobbe med seg selv, og de som prøver å jobbe med andre da, både deg og meg da, som representanter for Behandlings-Norge. Hva skal du fylle livet ditt med? Begynne med hva jeg skal fylle livet ditt med. Jeg har vært en veldig sånn utprøvende fase i starten nå, bestemte meg litt sånn Jim Carrey-aktig og si ja til alt som dukket opp.
for, litt for bare å få tiden til å gå, for jeg vet av erfaring at de første månedene, spesielt de første ukene, er tiden er ditt største, din største fiende, liksom. Dødtiden. Å gå og sparke i grusen. Ja, kjede seg. Da kjenner man fortere på angst. Og, så da har jeg vært i en veldig sånn ja-fase, og så har jeg vært heldig med det stedet jeg bor, Blåkors, at det er mye ting man kan melde seg på, da. Så jeg har liksom meldt meg på alt fra, som du nevnte, thai-boksing til liksom vettakollen-turer, og skal jo gå Besseggen nå etterhvert. Og så har det veldig mye bading og sol, selvfølgelig, og jeg har vært med på alt som kan være sport og spill, egentlig. Så har jeg prøvd ut litt yoga og litt meditasjon og litt Wim Hof. Og ja, du følger vinner med Wim Hof-metoden? Ja, det var noen som tipset meg om det, og det. Blir du veldig svimmel når du gjør disse bestøvelsene? Man blir jo litt svimmel. Det er jo noen som snakker om at man utløser noen naturlig DMT. Vet ikke hvor. Ja, gjør man det, tror du? Nei, det vet ikke jeg. De sier at du utløser DMT når du får sånn hjerteinfarkt og er dev, liksom. Når du blir født. Det er sikkert når du blir født også. Ja. Jeg vet ikke, det utløser i hvert fall noe. Ja. Det er jo litt sammenlignbart med sånn typ MDMA eller noe sånt. Veldig kort periode. Men det er jo ikke den, akkurat den lille rusen man får helt rett etterpå, som jeg tenker at det er grunn til å gjøre det. Selv om det er en bonus, det er jo litt som at du forhåpentligvis skal føle deg bedre. Ja, men Wim Hof, han, kona hans døde. Og dette var hans måte å liksom takle på, og så begynte han å isbade og ja, det er vel, puste. Og ja, det er en litt upresist gjengivelse, men det er jo. Han begynte med når han var 17, faktisk, for lenge før hun døde, men han tok det vel veldig seriøst når hun døde. Ja, men han har jo veldig esoteriske forklaringer på hvorfor han gjør dette her og sånt. Men de har jo gjort en del forsøk på han seriøst fra medisinsk hold, da. På hans immunforsvar blant annet. Og om ikke det er noe man vil tro på, så er det jo helt udiskutabelt at de tingene han har gjort er jo veldig fysisk krevende. Sånn gå opp med shorts opp og dit og dit og sånn i løpe halvmaraton i Sahara uten å drikke. Ja, sånne ting. Så noe har det jo, men det kan jo være tusen grunner som ikke har med den pusteteknikken å gjøre. At han bare er en særlig. Men jeg føler meg i hvert fall at det har vært meningsfylt. Ja, men og har du noen intellektuelle prosjekter? Du er jo en intellektuell, med en intellektuell lengsel. Det er morsomt at du sier det. Det er jo liksom det monsteret jeg møter alltid når jeg kommer inn i en sånn døgnbehandling, da. Kombinasjon selvfølgelig fordi de vet liksom, om ikke hvem jeg er, så vet de hvem pappa er. Det er en sånn lærebøk når han står og slenger i hylla der nede på kontoret til psykologen. Hva er det den heter? Var det kulturmarxisme og psykiatri noen? Du liker det. Sorry. Shots fired against. Nei, men det preller av meg, jeg har ikke noe kontakt på. Nei, men hva heter han? Ja, folk spør meg om den, så det, han har jo skrevet flere bøker. Men det var en i 73 som var litt sånn med banderytme. Nytt perspektiv på psykiatrien, ja. Og grunnleggende bestand eller psykiatrien eller grunnleggende. Hvor er det en sånn postmoderne kritikk av psykiatrien? Ja, det vet du mer om, jeg har ikke lest det. Jeg vet i hvert fall at folk har en forutinntatthet i forhold til meg før jeg kommer inn på det, da. Ja. Og da er det veldig også sånn her, nå må du, skal ikke du intellektualisere og sitte med tykke bokene, nesa og brillene nede i boka, liksom. Det er, det kommer veldig fort den tilbakemeldingen, da. Så jeg har jo liksom, og jeg har alltid liksom gått i opposisjon mot det, da. Faen, da skal jeg i hvert fall ta en enda tykkere bok, liksom. Men denne gangen har jeg jo kanskje tatt det litt på alvor, hvis jeg er lov å si det. Prøvde å ikke liksom grave meg ned i Føler du at det er en fordel å være sønnen av en kjent psykiater når du skal i behandling? Eller? Nei, det er absolutt ingen fordel. Ingen fordel. Så du blir ikke, får ikke noen spesialbehandling? Absolutt ikke. Om noe, altså, du kan jo få noen årlige samtaler med noen som er interessert i fag og som kommer inn, peiser inn på det fordi de vet at du har terapeuter i familien. Det kan jeg. Men stort sett er det, kommer det med forutinntanhet og preconceived notions, liksom om hvem du er og ikke noen fordeler, nei. Hva tenker faren din om at du er rusmisbruker? Nei, det vet jeg ikke. Jeg tror ikke han er sånn, jeg tror ikke han er så god til å se liksom, nå har ikke jeg snakket med ham på lenge, men jeg tror ikke han er så god til å applisere liksom sine faglige overbevisninger i så intime settinger, da. Som et farsønforhold? Ja, nei. Jeg tror ikke han klarer liksom å se. Jeg tror ikke han klarer å, ja, helt gå ut av rollen som pårørende, i den grad det går an å kalle han det. Hvorfor sliter du med å kalle han det? Nei, altså bare fordi han har ikke vært noe til stede i de prosessene noen gang, liksom. Hvorfor ikke?
Nei, jeg har jo aldri hatt det forholdet til han siden de, mamma og pappa skilte seg, nei. Han har jo vært liksom en mye fjernere figur. Han har jo aldri vært med på noe pårørende ting, nei. Aldri involvert seg i noen av mine prosesser. Så det er mye uvitenhet hos han da. Og det er jo litt sånn paradoksalt med tanke på at han har jo... Hva var det du, hva ønsker du at han skulle visst? At kulturmarxismen ødelegger amerikansk media? Nei. Nei, det er bare spøk. Det blir veldig klisjé det jeg svarer nå, altså, men hvordan jeg føler, har følt ting og sånn da. At han skal ha litt mer... Skulle du spurt deg, eller så? Ja, hvordan føler du deg, liksom, ja. Mm. Eller kanskje litt mer avansert, da. Sånn, hvilke følelser vekker det her, eller hvorfor reagerte du sånn... Kjenner du igjen mye av deg selv hos din far? Jeg ser jo at jeg har arvet veldig mye av de uheldige egenskapene til pappa. Har jeg også, men jeg har vært... Jeg har sett veldig de uheldige egenskapene hos pappa, men jeg har vært blind for de egenskapene hos meg selv. Og det har tatt en del tid før jeg har innsett det og anerkjent det. Hvilken egenskap tenker du da først rundt på? Nei, for eksempel at jeg ikke er så god på å mentalisere, for eksempel. Da. Ja, du er ikke det? Nei. Og det, man skjønner jo ikke det selv. Nei, bare, det er jo det som er tricky med mentalisering. Det er bare man går rundt som en sånn elefant i en glassbutikk, og driver ned alt mulig rart. Og så ser du bare konsekvensene av ting faller ned. Men du skjønner ikke helt hvorfor. Ja, det er jo det vi sitter med sånn psykoedukative grupper, sånn heter, hvor man skal lære seg om disse verktøyene som man skal da i andre omgang benytte for å klare å fungere som et menneske uten rus. Da. Eller fungere bedre som et menneske. Altså, forhåpentligvis, hvis du skriver ut fra blokkors og kommer ut, fortsetter å ruse deg, så har du i hvert fall lært å mentalisere litt. Da. Jeg tror det er konseptet, liksom. Jeg tror det er ideen bak. Men det som jeg stusser når du har sånne psykoedukative grupper og lignende, når man skal liksom lære disse verktøyene, er jo at de ikke påpeker at det du nettopp sier nå, altså problemet med mentalisering er at dere ser ikke selv at dere er dårlige på det. Det er noen slags berøringsangst, i hvert fall i norsk rusbehandling, og muligens også i norsk samfunn rundt det med å mentalisere, at det blir en sånn oppramsing. Da. Folk flest går i disse og disse fellene, men veien derfra til å si «Du, Sturla, går i de fellene her», og det må vi bare snakke om litt sånn, fordi så fort, altså, om ikke du kommer ut av svart-hvitt, eller forstørrelsesglasset, eller sjakkbrettet, det klassiske sjakkbrettet. Nei, sånn psykoedukasjon har jeg egentlig ikke så mye til overs for, og det, bare på meg selv da, jeg har gått gjennom et helt fuckings profesjonsstudium i psykologi, uten å lære å mentalisere. Ja, for du lærer jo bare hva de forskjellige mentaliseringsteknikkene heter, og de kognitive dissonansgruppene, hva de heter. At du får 14 timer med en flipover med en sosionom. Men man får ikke høre hva Anders Imenes er dårlig på, liksom. Og blir gitt eksempler på den svart-hvitt tankegangen, hvordan den går ut over forholdet til broren din, eller whatever, da. Det er i hvert fall, nå skal jeg ikke snakke om deg, for det blir ubehagelig for deg, merker jeg. Neida. Men det vet jeg ikke noe om. Men om meg da, så hadde jeg et mye større behov, og jeg hadde nesten måttet be om det i individualterapien, og liksom, ja, men mentalisering er veldig bra, men hvilke deler av mentalisering er det jeg må jobbe med mer enn andre, og hvilke kognitive dissonanser, eller kognitive feller er det jeg går i støttestadiet, og hvilke reaksjoner får folk på det, og hvilke konsekvenser får det for meg? For hvis jeg ikke lærer å opplyse... Altså, en ting er å lære plugge mentaliseringsbullet på. Hvilke feller er du går i? Hvilke blindspots har du? Jeg tror du har vært inne på det, blindspots, at jeg er dårlig på å se, for eksempel, hvertfall, og det er en annen ting som er viktig i forhold til en skid og sånn, alle de testene jeg har tatt, at det var det jeg prøvde å si i sted, at noen blir enda verre versjoner av seg selv når de ruser seg enn andre. Det er det jeg prøvde å si. Det er noen som, litt sånn som folk som tar psykedelika, LSD og sånn, noen får kjempe bad psychotrips, liksom, og, mens noen bare liksom... Hva med deg? På LSD? Ja. Jeg får sånn sykt, veldig stor forskjell inn i hjernen. Og det er litt sånn, apropos for å intellektualisere her, sånn Wittgenstein sa vel det, nei, Schopenhauer sa det,
at jo smartere du er, jo mer vil du reagere på høyt bråk og støy. Det er en disproporsjonalitet, eller en proporsjonalitet da, i forhold til hvor de som liksom kan gå gjennom dagen og få masse støy og liksom bare det preller av, de er ikke nødvendigvis veldig smarte ifølge Schopenhauer. Mens de som liksom er veldig sensitive for ulyd og lysforurensning og whatever da, de er sannsynligvis ofte veldig altså, høyere kognitiv kapasitet. Og jeg tror kanskje det er litt sånn med psykedelika også, og for så vidt rus også. De som får veldig, de er veldig sensitive og har liksom mange grublende, ruminerende tanker når man er på status quo, de får veldig stor effekt av for eksempel LSD da, eller får veldig mange av de kognitive blindspotsene, for eksempel over lengre tidsbruk av ulike stoffer. Men når du har tatt Emma, det er ofte folk som tar Emma og sier at de da blir bedre på å ta andres perspektiv, og bedre på å se seg selv utenfra. Ja. Opplevde du det? Men tok du aldri Emma, du tok mer som Power Rangers og Mitsubishi og sånn? Det er ikke så stor forskjell, jeg tror det er litt amfetamin i liksom. Nei, men altså, jeg har jo tatt nok Emma til å kunne svare på det, men ja, jeg tror alle får jo mer empati, blir mer vare på hva de andre føler og sånn, men jeg får ofte litt sånn mye, jeg kjenner veldig sterkt på rusen og blir veldig selvbevisst og bruker min energi på det da. Så jeg tror ikke nødvendigvis jeg er det beste eksempelet på en som... Men selvbevisst, altså føler du mye skam, selvhat? Jeg får veldig mange rare tanker og veldig mange rare følelser, men jeg går og sjekker ut hele tiden og bruker mye energi på det. Og... Så for deg er Emma veldig slitsomt? Det er litt mer, nei, ikke veldig slitsomt, men det er nok litt mer slitsomt enn for den andre kanskje. Men jeg har ikke prøvd i sånn terapeutisk kontekst, det har jeg veldig lyst til. Jeg har veldig tro på det. Men det kommer vi jo tilbake til senere i sesongen. Mm. Men det du spurte om, det vi snakket om, var jo mer dette med hvilke blindspots jeg har. Ja, og ser du... Og så vil jeg bare undersøke at mine blindspots er jo... Jeg, for min egen del, og dette er ikke noen innskyldning eller noe sånt, men jeg, for at det skal være nyttig med disse verktøyene for meg, så er jeg nyttig med hjelp av min terapeut, eller mine terapeut, jeg har mange, og skille mellom de blindspotsene som jeg får kun i rus, og de blindspotsene forsterkes i rus, og de blindspotsene som jeg har uavhengig av rus. For det er forskjellige, da. Men har du de samme blindspotene som faren din? Nei, jeg tror ikke det, altså. Altså, han er jo veldig konfliktsky. Er ikke du også ganske konfliktsky? På mange områder, i hvert fall. Jo, jeg er jo det. Men ikke på de samme områdene, tror jeg. Jeg er nok både og jeg, på mitt verste i rus så er jeg nok en veldig kjip blanding av konfliktsøkende og konfliktsky. Verste av to verdener. Jeg unngår på en måte det ubehagelige som jeg burde ta tak i og konfronterer det unødvendige som bare er mas. Så jeg er så veldig streng mot meg selv. Men det er sånn som nå er jeg litt slem mot meg selv, men skal være litt snill mot meg selv også. Det er sånn som forsvinner veldig fort når jeg blir rusfri da. Så det er jo både bra og dårlig, da. Jeg tenker egentlig mest på da jeg er rusfri. Ja, hvilke blindspots jeg har når jeg er rusfri, som er veldig tydelig. Ingen, da. Nei, jeg har jo veldig redsel for hva folk synes om meg, og at jeg liksom, at angst for at det er noe galt, noen, altså at det er noen tenker veldig mye på hva andre syns da. Hvorfor er du så opptatt av hva andre syns da? Ja, det er jo det jeg jobber med å finne ut av nå litt. Ja, det er et godt spørsmål. Altså, psykoanalytisk analyse av det liksom, eller... Mer din egen analyse. ja, men altså, skal jeg tenke på sånne ting som skjedde i barndommen som førte til at jeg ble sånn, eller... Jeg tenker egentlig mer konkret, liksom, hvorfor bryr du deg hva han... Jo, men det henger jo sammen. Det kan være noen ting som handler om barndommen, som gjorde meg usikker, ikke sant? Jeg var jo en guttegjeng hvor det var veldig mye tidlig utprøving av stoffer, og utagerende oppførsel, og antisosial oppførsel, kriminalitet, hvor det var veldig sånn porøse grenser mellom hva som var greit å gjøre overfor hverandre. For dere hadde sex også i denne guttegjengen. Ja, det kan hende. Det har du fortalt om på en tidligere podcast. Ja. Når Murmur var her.
Det stemmer sikkert. Vi hadde en del, men det var ikke sånn det, jeg står for det, ikke det altså. Men jeg tror ikke det så relevant i akkurat denne, dette. Det hørtes litt grenseoverskridende ut. Ja, det var et eksempel på grenseoverskridende oppførsel. Men i forhold til det, jeg tror ikke det har noe med hvorfor jeg er så redd for å bli, ikke bli likt. Det tror jeg har påvirket andre ting med meg. Det var jeg som har lest for mye Freud i det siste. Alt handler om sex og far. Reich, det var liksom Reich. Alt handler om Reich. Jeg har blitt veldig psykodynamisk denne sommeren her. Ja, det er så bra. Jeg leser Reich. Karakterpanseret. Ja, muskelpanseret, sånn heter det på norsk. Ola Raknes, ja. Hva har han kalt det, muskelpanser? På norsk er Ola Raknes. Det er kanskje på nynorsk. Det levende i muskelpanseret er utrolig krøkkete titel. Og så er det bildet av en støkk baby. Men det er veldig spennende, Ola Raknes. Jeg liker Reich fordi han er så jævla politisk. Har du prøvd organskapet hans? Jeg har ikke prøvd det, men jeg har, og det... Det sto i andre etasje på, over Tronsmo. Det står nå i Bygdøy 21, som er både min psykiatrisk kontor og pappa sitt. Og jeg har vært og sett på det, ja. Hos Bjørn Skar Rødegård, som forhåpentligvis kommer i løpet av sesongen. Og du vet at Sean Connery han var kom der til Norge, yes. Fikk behandling i organskapet, og dro tilbake og ble hele verdens første elsker. Og det er morsomt at du sier det, for du spurte meg, fordypet meg noe intellektuelt i sitt. Jeg ville si ja, men jeg vet ikke om Reich akkurat kvalifiserer som intellektuell, men jeg har lest en del om Reich i hvert fall, og Ola Raknes i det siste. Jeg synes det er spennende. Muskelpanstre, jeg får det ikke ut av. Det levende muskelpanstre, men det er veldig spennende. Jeg hadde lyst til å komme inn på det på en annen podd. Han har blant annet et veldig spennende kapittel om likheten og forskjellen mellom Marcus og Reich i sin politiske tenkning. Altså liksom, hvor Freud møter Marx da, på en måte, som har vært en sånn evig forsøk på å koble siden, ja, siden Trotsky og Freud møttes i Wien på den kongressen, vet du, i 1905 eller noe der. Så har det et sånn kleint forsøk på, alltid vært et sånn kleint forsøk på å koble Reich og, nei, Marx og Freud, Freud og marxisme. Men det er jo Reich. Ja, det er Reich, men det ironiske var at Reich ble både kastet ut av psykiatrien, psykoanalytisk forening og av kommunistpartiet, fordi han på en måte, han var for psykoanalytisk for kommunistene og for kommunistisk for psykoanalytikerne. Men skal jeg fortelle en liten anekdote fra Norge på... Jeg var jo for eksempel, jeg var jo også nede i, jeg har jo vært litt på sånn safari, rett og slett, apropos ting jeg... Hva man skal fylle tiden med når man ikke ruser seg? Gå i Reichs fotspor, for eksempel. Drammensveien 110 var vi nede i, og da førte oss videre ned til Stangenes Trotskys sommerhus, hvor han og Reich røyket pipe med Arne Føvland. Og, så dette er for alle dere der ute som sliter med rus. Hva skal dere finne på når dere ikke har med rus igjen? Jo, oppsøk Trotsky og Reichs fotspor. Og Wittgenstein også hadde hytte... Jeg var på Vestlandet da. Ja, på Vestlandet, så det er litt langt. Men for dere som ruser i Bergen da, dere kan dere kan gå Wittgensteins fotspor. Ja, men psykoanalytikerne har engasjert seg jo på Trotskys side for å stoppe at han ble kastet ut av Norge. Ja, det er akkurat det som skjedde. Og det gjorde at Arbeiderpartiet fikk han Scharfenberg, han legen, til å gå knallhardt ut mot de norske psykoanalytikerne, og kalle dem for kvaksalvere. Dette er veldig spennende, og denne episoden blir også litt sånn, hva har dere gjort sist, men også litt sånn frempekk. Hva kan dere regne med for å høre mer om dette sesongen? Vi får sånn, hvis jeg får villa mi i hvert fall, hvis jeg er lov nå i den nye 2.0-versjonen av meg, og stå på villa, så blir det både Trotsky og Reiches, Reichianer og Trotskister på skravelklassen. De er veldig spennende karakterer, begge to. Ja, og vi har jo mange, altså, ikke mange trotskister vi har i Norge, men vi har jo i hvert fall en del som har kunnskap om Trotsky. Og jeg leser jo også Deutscher-biografien fortsatt, som jeg holdt på med forrige gang også. Den er jo 1800 sider lang. Men vi har mye kunnskap om Trotsky i Norge, det vil jeg tro. Men vi har jo unaturlig mange reichianer i Norge, det er jo veldig gøy. Altså, karakteranalytisk institutt, vi har jo rett og slett... VG2-terapeuter i Norge. Ja. Og det kan jeg love dere at det skal dere få... Kan du fortelle litt om VG2-terapi? Jeg er ikke noen ekspert på karakteranalyse. Det er jo liksom at muskelpanseret, hva gjør man med muskelpanseret? Man masserer det. Man masserer kjønnsorganet. For å løse opp spenninger i kroppen, og da har vi litt om det
psykiske spenningene følger med. Nei, men det er jo mye, det handler jo mye om at moderne mennesker i Vesten i hvert fall er jo sliter med mye undertrykt seksualitet da. Som setter seg gjerne i kroppen som spenninger, og som blir til angst, og som blir til nevroser. Men er ikke det Reich sin kongstanke, at det ikke er dette panser, altså hos Freud så er det jo at du utvikler det for å stoppe superego, liksom stopper at du agerer på de seksuelle driftene dine, mens karakterpanstre, eller muskelpanstre, som Ragnhild kaller det, det er samfunnets påvirkning på deg. Ja. Så, og det er nettopp kommunismen. Han er litt mer politisk. Ja, det er kommunismen gjør at du slipper liksom at samfunnet forgriper seg på deg da. Ja, så det kan liksom få karakterpanseret til å liksom slappe litt av og gi deg bedre psykisk helse. Ja, og apropos den sesongen som kommer og sånn, så er jo det jeg skal ikke påstå at jeg forstår det fullt ut, men altså denne, det er hvor Marcus da fra Frankfurterskolen, for de som ikke kulturmarxisten da, som kom fra Frankfurt til USA med Erik Fromm og Horkheimer og Adorno og alle disse som nå får skylda for at New York Times er så dårlig. Marcus som også var Nå intellektualiserer du Sturla. Nei, dette er et veldig viktig poeng. Han var jo Black Panthers på en måte sin ideologiske mentor da, eller i hvert fall Angela Davis på Stanford. Raknes prøver liksom å koble Reich og Marcus opp mot hverandre da. Så liksom møte mellom karakteranalysen og det politiske. Og da snakker han liksom om denne pseudo-friheten som Marcus snakker om, på norsk i hvert fall. Hvor liksom man tror man har frihet da, i det moderne vestlige samfunnet for eksempel. Og alt er så liberalt, og alle kan gjøre hva de vil. Mens egentlig er de slaver av en slags konsumerisme eller noen sånne ting. Og det, ja, ikke sant? Og det, men den kan jo ta mange former da. Sosiale medier eller Chomskys mass-media. Han kommer tilbake til også, helt sikkert, med tanke på hvor privilegiert han har blitt. Men på grunn av dette oppropet. Men altså denne pseudo-friheten, som på en måte ikke er en ekte frihet som vi opplever i dagens samfunn da, fra 60-tallet til nå, at den på en måte er med å holde seksualiteten undertrykket da. Og det er derfor vi liksom fortsatt går rundt med mer og mer angst. Og men for å ikke slippe Chomsky, vi skal jo lage en egen 8-timers episode med Harry om Chomsky. Ja, det må så vi få til. Så det er bare å glede deg til. Vi skal snakke mye om Chomsky. Vi skal snakke om privilegierte Vestkantgutter. Vi lager podcast i stedet for å gjøre et ærlig arbeid. Men jeg vil bare for å avslutte med frempeke med Reich, så vil jeg bare si at Raknes, det er vel et sånt, ikke Seneca, men Tartius, eller en av disse romerske filosofene, som han parafraserer da, men som jeg synes kan bli en veldig fin undertitel på denne sesong 3 av Skravleklassen, som er Raknes liksom sin sånn motto, og det som er sånn gammelt stoisk eller noe sånn sitat da. Og jeg er et menneske, intet menneskelig er meg fremmed. Det synes jeg var en veldig fin det skal være vårt slagord. Hverken Goffeng eller Kjetil Rollnes hadde kommet på. Nei, altså hverken Goffeng eller Antifa er liksom oss fremmed da. Her er alle velkommen. Fordi alle er mennesker, og de må bare forstås. Det er ingen, vi har ikke noe sensur her i forhold til, så lenge det er mennesker og ikke extraterrestrial. Ja. Da vil jeg gjerne støtte meg på noe litt mindre eksotisk. Max Weber, du må forstå for å kunne forklare. Ja, ikke sant? Og det er litt sånn vårt mandat da. At vi skal forstå, da må vi ned i groms igjen, sånn som du er så glad i. Så har du noe, for å kaste mannen tilbake deg, har du noe groms på tapeten? Har du noe, hva er liksom drømmegromset som vi kan dra opp nå? Hva er det mest gromset du kan tenke deg å stille opp i karakterpanseret og da, som jeg hadde lyst til å invitere. Ja. Ja, nei, det er, du har ytringsfrihet, det er bare. Men det får vi ta en redaksjonell diskusjon på. Ja. Men ingenting er meg fremmed. Men nå har vi brukt opp tiden vår i dag. Tusen takk for at dere fulgte med så langt. Denne første episode og i Skravleklassen sesong 3, og invitasjon til å ta dere videre med inn i. Kom med forslag på iTunes. Ikke Twitter eller Instagram, men vi bruker ikke noe av det lenger.
Vi har fått en veldig proff Instagram. Vi har det. Ja, vi har fått noen flere folk i redaksjonen, noen veldig proffe folk som gjør hardt arbeid, daglig hardtdagsarbeid. Kommer forslag, men hvis ikke dere gjør det, så har vi mange forslag selv, og det kommer mennesker, menneskelige mennesker fra alle verdenshjørner og regioner og politiske ekstreme folk i alle retninger. Går jævla mye ekstreme folk. Følg med. Følg med.